skjønner bare ikke hva han mener. Hvordan kan en verden som lager så vakre ting, være ond? Se hva jeg har, er det ikke flott? Liten prinsesse i havkongens slott. Kanskje du tror hun har alt, alt hun kan ønske seg. Undrer så ofte om kanskje det mer i livet enn det jeg har her. Du vil nok si en gang til, visst, hun har alt hun vil. Jeg har alt, både ditten og datten. Jeg har 10.000 ting eller fler. Se en fin dingseling, den heter hatten. Elegant, jeg så ønsker meg. Menneskene. Oh, jeg vil se dem danse, vandre omkring på to. Hva var det het? Jo, ben. Fint nok med finner til svansing her. Ben må man ha for å løpe, danse, vandre nedover. Hva var ordene? Alene, der oppe fint. Det visst et land der man kan gå i sol på en strand, der man er fri. Det kunne bli mer enn en drøm, et eventyr dit tanken flyr, et drømmerike. Alt har sin pris, en solgangsbris, dag på en strand. Der opp på land har man forstand, ingen far kjenner på sin pike. Der står kvinner uten fyr.